Ja. Ja. Jetzt nicht der Körper. Okej, så hyggelig å se så mange på en fredagskveld som har lyst til å høre på at vi snakker om formidling og kunstspråk og formidlingens rolle. Det ikke verst. Liksom, idol, det føles litt som idol, at vi, dere liksom våre idoldommere her, men det her går bra. Ja. Jeg heter Siri Reinsberg Mørk, og jeg skal være moderator for denne debatten. Jeg har bakgrunn som formidlingsleder på Trondheim Kunstmuseum i mange år. Jeg har akkurat startet i ny jobb, så nå jobber jeg på NTNU på universitetet og underviser mye kommende kunst- og håndverkslærere. Så det gjør jeg nå. Jeg har bestandig vært veldig opptatt av kunstmuseene sin rolle i samfunnet. Og nå har vi med oss et veldig fint panel her, som skal hjelpe oss å belyse det her med kunstspråket og i formidling. Og nå er det jo sånn at det er ganske stor forventning og krav fra publikum om at kunsten skal nå ut, ikke bare fra publikum, men også fra det offentlige og fra de som bevilger penger til kunstfeltet, om at kunsten skal nå ut til publikum, man skal være relevant og tilgjengelig. Og det er både kommersielt og kunstpolitisk da. Og i fjor så, det var hele tiden debatter om det her, men i fjor så ble det en ganske sånn stor debatt i diverse aviser og tidsskrifter om det her med kunstspråk da. Og hvilket språk man bruker når man snakker om kunst. Og så kom det opp et sånt uttrykk som heter International Art Speak. Og det synes jeg er et beskrivende ord for mye av det her da. Og hvordan er det da? Hvilken rolle skal vi som er i kunstfeltet ta? Hvilket språk skal man bruke når man snakker om kunsten? Skal man, når man er kritiker eller formidler, institusjonene, hvordan skal man forholde seg til den måten å snakke om? Kuratorer og skribenter, og ikke minst også kunstnerne, hvordan forholder de seg? Og hva forventes av dere, eller oss publikum? Hvordan rolle har vi når vi møter kunsten? Og dette temaet skal vi prøve å belyse nå. Nå har vi et fint panel her. Da har vi her til høyre for meg, har vi Gerd-Elise Mørland, som har kommet fra Oslo for å være sammen med oss i dag. Hun er avdelingsdirektør for formidling på Munch-museet. Formidlingsdirektør, det er kult. Jobbet hardt for den dagen. Ja, kjempebra, den er vi sunnet på. Hun har tidligere vært redaktør for nettidsskriftet Periskop. Hun er skribent og kritiker, skriver veldig mye interessante ting om formidling, som er å lese ute på internettet. Tidligere høyskolelektor på Høyskolen i Oslo og Akershus. Og jeg har hørt Gerd-Elise snakke i flere sammenhenger om formidling og formidlingens plass og rolle i kunstfeltet. Og jeg synes at du har noen interessante betraktninger. Så jeg er veldig glad for at du er her i dag. Ja, tusen takk. Mm-hmm. Og så har vi Pia Antonsen Rognes her, som er kunstneren som har laget fantastiske verker her nede. Gratulerer for en raus og rå utstilling. Pia har bakgrunn fra Kunstakademiet i Reykjavik og Kunst- og Designskolen i Bergen. Og har stilt ut her på TSSK før også, eller var det her på TSSK? På Trondheimsutstillingen. Hun fikk debutantprisen i 2015. Mm. Men det er første store utstillingen her i Trondheim. Mm. Gratulerer med det. Og det er spennende at vi har med oss Pia for å snakke om det her i den utstillingen som hun akkurat har åpnet i går. Veldig bra. Og så har vi ja. Ja, og så har vi Silje Sigurdsen som sitter ved siden av oss her, som er kunsthistoriker fra Universitetet i Bergen og København. Og så har hun videoblogg om det som heter kunst. Musett, det har dere sikkert alle sammen sett og hørt og hørt borti. Den første av sitt slag i Skandinavia, det er litt stille av. Hun har jobbet tidligere som kritiker og skrevet for Bergens Tidende og Aftenposten, og hatt mange forskjellige hatter på seg inn mot kunstfeltet. Og i fjor så vant hun
Arne Hestenes journalistpris for sitt arbeid med nyskapende journalistikk på kunstfeltet. Det jo veldig bra. Gratulerer med den. Ja. Så, her har vi Anniken da. Anniken Storhaug, som kunstnerisk leder på Dropsfabrikken. Et ganske nytt galleri for samtidskunst I Trondheim. Anniken også kunsthistoriker fra NTNU, og så har jeg også praktisk pedagogisk utdanning, og jobbet som formidler på Trondheim Kunstmuseum I ganske mange år. Og også kunstsamler, er det lov å si? Ja. Ja. Kan jeg lage en Oscar? Ja. Så nå skal vi prøve å snakke litt om det her da, som vi har fått, som Trondheim Open sitt tema I år. Og da synes jeg det fint om vi kunne ha begynt med deg, Pia, som jo liksom hovedperson I huset her nå for tida da. Og da, I forhold til det her med kunstspråk, da, hvordan forholder du deg til formidling? Og det språket som brukes I formidlinga I forhold til dine arbeider? Hvordan, nå det jo ganske drulig I måte TSSK har skrevet om dine, dine arbeider på, men betyr det noe for deg om hvordan verkene dine åpnes og tilgjengeliggjøres for publikum, eller tenker du? At arbeidene skal snakke for seg selv. Ja. Jeg har vært litt frem og tilbake på det der, fordi at for meg så jo det materielle språket det viktigste. Så det jeg skal liksom få lov til å prate med, skjønner jeg at for mange så teksten viktig. Så jeg har på en måte liksom gått med på det her og liksom leverer en tekst. Jeg blir jo bedt om det alltid, også når man søker selvfølgelig, så søker man jo med en tekst. Leverer en tekst, men sånn personlig sett, hvis jeg går på en utstilling, så ikke det fordi at jeg har lest en tekst om det. Det fordi at jeg ser et bilde eller noe som jeg synes interessant, så... men det jeg har prøvd litt noen ganger tidligere å jobbe litt mer med sånn, at det en poetisk tekst, det noe sånt som leveres framfor den her litt sånn streite, hva det fordi at det noe som handler litt mer om den, eller kan sette inn den stemningen som egentlig det den utstillingen handler om, I stedet for alle de her, ja. Ja, tekst jo også en ting, men også hva slags type formidling som institusjonen gjør for å nå ut til publikum, eller for å åpne verket. Det, tekst jo en ting, men det også andre typer arrangementer rundt og sånt. Hva liker du selv, eller hvis du får bestemme, liksom, eller hvis du får komme med noen ønsker mot en sånn institusjon, for eksempel til SSK, hvordan vil du at den skal formidle? Men altså, jeg synes jo det fantastisk at det skjer sånne ting som det her, og det som skjedde akkurat nå, at de sto her og spilte opp I verket, det var jo helt fantastisk. Det synes jeg kjempeartig, at liksom man får komme inn på en litt annen måte I utstillingsrommet. Så det jo veldig, det veldig spennende. Men I forhold til det her med kuratortekster, sånn som blir altså beskrevet, da, eller kritikere som skriver om arbeidene dine, eller ja, hvis du stiller ut et sted og så har du en kuratortekst, har det da hent noen ganger for deg at du leser den teksten om dine arbeider og ikke det hele tatt kjenner deg igjen, eller liksom blir fremmed da, for dine, I forhold til dine egne tanker om verket og sånt, og har du møtt det her International Art Speak som... Ja, altså, nå det heldigvis ikke skrevet så veldig mye om meg ennå, så det gått veldig fint, så langt. Men altså, jeg husker veldig godt liksom, de første møtene mine med det her, det der internasjonale speak, og det vanskelige språket der, var vi på bachelor I Bergen, på de teorifagene vi hadde her. Og for å være helt ærlig, så skjønte jeg jo ikke bare av det. Jeg var liksom, fordi for meg så var materialet alltid det første språket, så jeg var nødt til å liksom finne ut av det først. Og så kunne jeg liksom åpne for å ta inn teori og lære meg det her som man nødt til å kunne, for å kunne ja, søke og snakke om kristen sin. Det hevdes jo altså til at, på kunstakademiene rundt omkring så blir på en måte studentene oppfordret til å skrive, eller å laste liksom på med teorier på en måte for å liksom legge en tyngde da, på arbeidene sine som,
og for kanskje for å imponere eller få et innpass i enkelte deler av kunstfeltet da. Har du opplevd det selv? Et press liksom, at det kunstig press i forhold til det ja. Vet du, jeg tror at jeg var veldig heldig på en måte med der jeg havnet at jeg gikk den her tekstillinja. Fordi at det var veldig stor takhøyde for å jobbe materielt, og jeg tror ikke jeg leverte en eneste oppgave på en måte det første året, og der slapp jeg unna meg, på grunn av at jeg hadde forståelse for det her andre språket, det materielle. Så, og det, men det er jo en litt sånn viktig ting, fordi at hva skal man gjøre hvis man er nødt til å alltid levere det her, den her teorien, uten at man egentlig er klar for det? Da har man, sitter man jo bare med, på en måte, teoretikere og ikke nødvendigvis. Man trenger begge deler, tenker jeg. For teksten er, eller det språket er jo viktig, kanskje for mange, eller det er inngangen eller begynnelsen for noen. Men det er like viktig det er andre materialet, så vi trenger liksom begge inngangen, synes jeg da. Ellers så mister vi jo en stor del av kunstverden. Ja. Silje, du har jo, du er liksom i andre enden da, av det her liksom apparatet. Du har jo fått veldig mye positiv oppmerksomhet, mye oppmerksomhet generelt for den her, for den her videobloggen din. Og det er blant annet den her prisen da, som jeg sa ikke. Og hvorfor tror du det er sånn sett stort behov for den her typen kunstomtaler som du har når du, formidler kunst til publikum med et tilgjengelig språk da, et språk som de fleste forstår? Hvorfor blir det tatt så voldsomt godt imot, tror du? Det er sikkert ikke noen tanker om. Vi kan kanskje begynne med videoformatet, for det er jo en sånn egen greie i seg selv. Og kanskje ta språket etterpå. Og hvilken rolle jeg har i videoformatet som en kunsthistoriker og tidligere kritiker og formidler. Men videoformatet er konsekvent brukt på grunn av statistikk, og det som veldig mange under 30 spesielt foretrekker å få nyheter og informasjon i, levende bilder. Flesteparten under 40 år foretrekker det, og 94% av norske tjeneringer er på YouTube daglig. 86% av de mellom 20 og 29 er på YouTube daglig. Og YouTube er Norges største strømmetjeneste. Så det er liksom én ting. Altså da jeg fikk tilbud, eller jeg pitchet ideen om å jobbe med kunstkritikk i videoformat, så presenterte jeg jo statistikk til avisene. I tillegg så var det veldig mye med den stilen som de likte, og som jeg forsvarte med forskning. Selfie-formatet får 3 ganger så mange likes enn bilder av et objekt, for eksempel. Så da ble det naturlig for meg at jeg filmet meg sånn i selfie-formatet. Det er det som mennesker foretrekker å se mennesker, rent altså sånn fra det vi har utviklet oss til å være over tid. Og det var én grunn. Så det, jeg tror ikke det handler så mye om behov, jeg tror det handler om hva vi vil ha, uansett hva det er snakk om, egentlig. Så det ble min inngang i formidlingen. Og når det gjelder kunstspråket, så er jo det en sånn ren, lang, personlig historie. Jeg skal ikke gå sånn veldig dypt inn på det, men jeg kan bare kort nevne at når jeg fikk min mastergrad, og hadde stått i akademia og pugget alle gloser, og jobbet med å tilegne meg kunnskap i et visst miljø og en viss type måte å snakke om kunst på, og lære om kunst på, og lese om kunst på. Så blir du liksom bare kastet ut i verden, da, nå er du ferdig, nå skal du bruke utdannelsen din. Ja, men hvordan skal jeg bruke den? Det er jo ingen som forstår hva jeg snakker om, og det er jo ingen i bransjen som forstår hva jeg snakker om. Så ok, skrot den, begynn på bunn. Hvorfor liker jeg kunst? Hva har jeg lyst til å være om kunst? Hva har jeg lyst til å vise av kunst? Hva har jeg lyst til selv å se av kunst? For mye av det jeg gjør i dag handler jo om at jeg lager bare det produktet jeg selv hadde elsket å se. Og jeg snakker på en måte som jeg selv hadde foretrukket å bli snakket til. Så det er jo noe med det å gå inn i det menneskelige og liksom på min egen egoistiske del. Hvorfor tok jeg denne masteren og gjør mitt liv til kunstfelt, og hva jeg elsker med kunst, og hva skjer i kunstverdenen. Så de to møtes. Ja.
i mitt arbeid og måten jeg ser på formidling på. Det er jo altså det jeg bruker de her nye mediene som det ser man jo, det er jo kanskje litt kunstfelt, det er kanskje litt fremmed for det også da, og man ser jo liksom, med de erfaringene jeg har fra de situasjonene jeg har vært innom, sånn, så er man, sitter man liksom sånn, åh, det er nye liksom, hvordan skal vi angripe det, og liksom prøve å få en oversikt over hvordan det, hva som treffer og hva som ikke treffer, og så er man liksom litt på herland hele tiden da, så, men det å være der i det formatet er jo sikkert, Jeg har aldri følt meg friere i faget. Jeg har aldri følt meg friere i jobb, i enhver jobbsammenheng. Jeg har vært i arbeidslivet siden jeg var 15. Men nå er jeg jo på mange måter min egen sjef, og det er jo en frihet i seg selv. Og jeg bare nytter reisen egentlig akkurat nå. Og så lærer jeg mye om formidling, og bare det å ha denne debatten, sånn, hva er viktig, hva bør vi tenke over når vi jobber som formidlere? Hvilke konsekvenser kan det kanskje ha, og hvordan bør vi også gå frem i det i fremtiden. I det, et intervju i Dagbladet i forbindelse med den prisen du fikk, da, den her Arne Hetnes-prisen, så sa du at du vil inn i kjernen av kunsten, uten at det handler om at du selv skal briljere med begrepet av metodikk. Og da tenker du at det er mye av dette, altså som briljering i kunstfeltet, at sånne som oss, kuratorer og formidlere og kritikere, er med på en måte å opphøye seg selv og sin egen rolle da, gjennom å skape en avstand og bruke et språk da, som mange ikke forstår, opplever at det er liksom et problem i kunstfeltet. Om det er et problem? Ja, nei, både ja og nei. Jeg tror det blir et problem når man skriver og snakker om kunst sånn at man ikke selv forstår det lenger, eller hvorfor man faktisk jobber med, da er det et problem, og det er finneste tilfeller av, helt sikkert. Og jeg selv har kjent på det, altså, til og med i dag da det hender at jeg snakker med kunstnere, så har de veldig lyst til å liksom være liksom flinke da, og snakke om seg selv, men så er de liksom veldig låst inn i et terrorisk språk, og så sier de, jeg vil bare høre om hva du digger. Kan du bare fortelle om det? Kan du bare fortelle om hvorfor du valgte akkurat det materialet? Hvor liker du rosa? Hva er greia med det? Og bare liksom ta det helt ned på jorden, egentlig. Men om det er et problem? Ja, det lukker jo noen dører da. Ludvig Wittgenstein sa jo så fint. Og den setningen har jeg på Facebook i sånn sitatboks, for den elsker jeg. Så den skal liksom følge mitt digitale liv. The limits of my language are the limits of my world. Så det er noe med det at du lukker en veldig sånn raus, spennende, skapende, kreativ verden i språk som stenger noen dører. Og det synes jeg er synd. Da er det et problem. Kunsten handler jo ikke bare om språk. Det handler ofte litt om språk. Med språket her, i hvert fall. Jeg så jo på Instagram at du var her og filmet i går. Ja. Så det blir spennende å se deg. Hvorfor du liker rosa, for eksempel. Ja. Følg med. Gerd Elise, du har jo mange meninger om det her, og i den rollen som du er på Munch-museet nå, da, så får du også muligheten til å påvirke ganske sånn direkte hvordan man jobber med formidling og det språket som brukes da. Og så når denne debatten gikk i fjor, på denne tida i fjor, så var det en artikkel i Periscope. Var du redaktør da? Ja, på Spøksen da det var. Det var i november i fjor, tror jeg, var det ikke? Oktober-november i fjor. Uansett. Det var en spennende... Nei, det var ikke det. Nei. Det var en interessant... artikkel der da, som, det er Bol Kristensen-Schild som er formidlingsrådgiver hos Nasjonalmuseet, sa noen ting, og hun sa det, at billedkunstfeltet har problemer med å fri seg fra veldig tungt fagspråk, fordi man er redd for å miste legitimiteten i egen faggruppe, og at selv om billedkunstfeltet ønsker å kommunisere i større grad, er det tvilsomt at det greier å gi slipp på sin hellige ku, nemlig det ultimate fagligheten. Hva tror du om det? Er det en dypliggende motstand i det deler av kunstfeltet mot å gjøre kunsten folk tilgjengelig for publikum? Og hva kjenner det i så fall av? Hva tenker du om det? Ja,
jeg sitter og tenker på hva jeg skal si, fordi det så mye som så viktig. Og så tenker jeg, hva det som det viktigste for dere som jobber her i dag? Hvor mange det som vil si at de tilhører et fagfelt her i dag? Kan dere rekke opp en hånd? Ja, så vi over halvparten. Ikke sant? For det som jeg synes problemet med debatten, og noen av de tingene dere også sier, det at man snakker om en sånn enten eller. Altså, jeg har aldri følt meg så dum som når jeg dumpet inn på en sånn mellomfagsforelesning i filosofi når jeg gikk på Blindern. Jeg tenkte liksom, jeg var kjempesmart og hadde lest mange bøker og tenkte, yes, null stress liksom, inn der. Og jeg satt i halvannen time og jeg skjønte altså ingenting, altså seriøst, altså jeg skjønte ordene. Men jeg forsto ikke hvorfor den ene settingen kom etter den andre. Det var helt avmyktelighet, rett og slett. Og det som dumt med denne debatten, at man forveksler hva som skjer når. For det det som en utfordring, mener jeg. For hvis du møter en ikke-kunstfaglig med Derrida, eller Bruno Latour, eller ikke vet jeg, som viktige og som interessante i en situasjon hvor de har 3 sekunder, da, som de har når de sitter med din video, i alle fall før de skal, i det de velger om de skal stoppe eller ei, så det jo helt åpenbart at det en dårlig formidlingsstrategi. Men det betyr ikke at det dårlig, ikke viktig. Så jeg tenker at vi må i større grad snakke om hva som skjer når og på hvilken måte. Og jeg mener at det viktigste vi som fagfelt gjør i dag, det jo å jobbe mot den der liksom shutdownen som i begge leire, som en sånn fagfelt blir oppgitt på publikum, for de skjønner ingenting, de har ikke forberedt seg, kommer de her, har ikke lest noen ting om deg, ikke sant? Så blir man helt oppgitt, skjønner ingenting. Og ikke fagfolk har det på samme måte, ikke sant? De kan jo si at disse her kunstfolka liksom, kommer her og tror de noe, liksom. Og jeg kan jo mye og forstå mye og kan google alt hvis jeg vil og skjønne ting. Men når jeg møter de, så føler jeg meg dum, ikke sant? Så jeg tenker at da det vårt ansvar å finne opp dette kunstmøtet på nytt. Og det vel det som mitt største mål om dagen. Hvordan gjør man det? Og det tenker jeg at det må man gjøre, for det ikke bare kulturpolitikk, som du sier, og kommersielle markeder, som har skiftet makten i det offentlige ordskiftet. Det også digitale medier, og det gjør at alle må bli valgt hele tiden. Det må jeg også. Alltid. Og da det sånn at da må man treffe litt riktigere enn det man har gjort før. Man kan ikke fortsette å liksom broadcaste alt til alle, alltid. Jeg tenkte, du skrev noe interessant i en artikkel, en kjempefin artikkel som ligger ute på Kulturrådet, som Gerd Elise skrev, som heter «Når makt forskyves fra kunstfeltet til publikum». Og her kommer jo liksom publikum inn i bildet da, med de her nye mediene og sånt, og da, i den artikkelen så skriver du da at makten forskyves nå fra kunstfeltet til publikum. Og jeg har jo det her som, altså, det her kunstsynet som kanskje henger igjen hos noen og noen institusjoner, og en forventning til hvilket kunstsyn du blir møtt med når du oppsøker en institusjon hos publikum også. Det her modernistiske, liksom, hvor du kommer og er en sånn passiv mottaker av kunsten, så, som kommer fra modernismen. Og så har vi kompostmodernismen, og nå vi av hvor er vi nå her nå i samtidskunstfeltet, men da skjedde det jo en forskyvning, sant, hvor at makten går over mer til publikum, og publikum har en annen rolle i møte med kunsten, da. Og til og med i enkelte sammenhenger så jo publikum også medskapere av kunsten. Så når du skriver at en maktforskyvning av fagfeltet, kan du ikke utdype det litt for oss? Og hvorfor skjer det egentlig? Hvorfor er det sånn? Jo, altså det første har vi at man ikke, en av grunnene til det at man ikke eier distribusjonsapparatet før, det gjorde man før. Man hadde et museum, man hadde alle objektene, ingen andre hadde det. Det var samme for avisene, ikke sant? De hadde kanalene, det var bare å sende ut hva som helst. Det liksom ingen sted der noen kunne tro at du kunne bo, liksom. Det bare å kjøre på, fordi folk har den kanalen, og det TV-programmet kommer opp når du skriver på. Men sånn det jo ikke lenger, og sånn det hverken for avisene eller for museene. Du kan delta i kultur, kunst og kultur, du kan få kunst- og kulturopplevelser digitalt, og konkurransen ikke lenger bare
lokal, den global hele tiden. Altså, vi konkurrerer med nesten alle kunstinstitusjoner I verden. Hele tiden. Så det en av grunnene. Og den andre har litt med det som Boel snakket om, den der, at vi jo et felt som lever og blir bekreftet av hverandre. Og det tenker jeg det helt greit, så lenge man har den felles interessen. Men det litt sånn som hvis du liksom har lyst til å, liksom at naboen skal klippe hekken litt, og så tenker du, nå har jeg noe viktig på hjertet, jeg har lyst til å fortelle til denne naboen min at dette veldig, veldig viktig for meg. Fordi jeg klarer ikke å se ut etter vinduet mitt fra soverommet. Så det sånn at du inviterer den naboen på kaffe, men du sier ikke sånn, du, nå skal jeg holde en tale for deg. Du bare kan sette deg ned her nå, så skal jeg bare holde en fin tale. Og så jeg tenker at vi kanskje ferdig med en halvtime, men jeg ikke helt sikker. Så? Det jo sånn vi har tradisjonen på å oppføre oss mot andre mennesker. Og det tenker jeg at den tiden der, den forbi, for vi blir bare valgt bort. Altså, vi kan ikke kreve det rommet lenger. Og da må vi finne opp denne, hva skal vi si, som man kaller for fagligheten, altså kvalitetsbegrepet, mener jeg man må finne opp på nytt. Som tar over for det, de her bare liksom kan gjøre det. Hvis de ikke gjør det, så det liksom markedsføringsavdelinger, eller ikke vet jeg, tidbolig, eller hva som helst som tilbyr kanskje beslektede opplevelser. Så, jeg tenker, nå har vi jo sjanse til å gjøre noe med det. Det har vi ikke om 10 år, liksom. Det litt sånn, sønnen min da, på 18, liksom, og sier, ja, jeg ser masse kunst og kultur, og så jeg bare sånn, ja, hvor da, liksom? Jeg ser på Instagram, og så jeg, ja, ok. Så blir jeg sånn, ja, hvilke kunstbegrep det, ikke sant? De bryr seg ikke om det, om det kunst eller ikke kunst, altså de kategoriene, de der faglige kvalitetsbegrepene som vi liksom tviholder på, da, for det, de eksisterer jo ikke, digitalt. Nei, det en omveltning for oss gamle travere I formidlingsfeltet. Vi må skjerpe oss. Vi må skjerpe oss, ja. Men Anniken, du som på Kroppsfabrikken, du har jo gått fra en sånn stilling I som formidler og kurator da, på Kunstmuseet I Trondheim, som jo en sånn, sånn tung, demokratisk forankring I Kunstmuseet da, med et sånt samfunnsoppdrag der man skal drive med forskning og, og forvaltning og fornying og formidling, en av de 4 F'ene, det veldig viktig, til et, mer, et galleri med en mer kommersiell virksomhet da. Men da likevel så har du beholdt en sånn sterk formidlingsprofil, selv om du ikke står noe sted at du må. og både I en galleri og den virksomheten dere driver, og det arrangementet dere har rundt om, og hvorfor gjør du det? Du må jo ikke lenger. det finnes på en måte ikke en annen måte å gjøre det på, enn å være, altså jeg ønsker at Kroppsfabrikken skal være en møteplass. Fordi kunsten som av prinsipp mangfoldig, og det så mange innfallsvinkler til kunsten. Og vi har jo gått på sånn kurs på Nasjonalmuseet, og det jo dialogbasert formidling som sånn den store halleluja-bevegelsen, og den tror vi på. Fordi det som sagt mange innfallsvinkler og mange måter å se det på, og det det jeg ønsker gjennom en form formidling, om det gjennom et seminar, et kurs, en samtale, eller bare når en publikum kommer I galleriet, eller om de kommer I et museum, så handler det om å møte hverandre der de er. Du kan ikke holde den der talen at dette måten vi ser det på, sånn det. Og det gjør at jeg ser verket med ditt blikk, og man får en samtale på mange nivåer, da, som veldig, veldig fint og veldig viktig. Og kunsten skal berøre, og du kommer nærmere kunsten når man har den innfasningen, opplever jeg det. Men du har jo, nå det jo I en sånn et sted der du må liksom balansere da, både med det, jeg vet jo at du har en formidlingsgen da, som du gjerne vil formidle, og at du, ja, det her kunstmøte da, viktig for deg. Men samtidig så skal du liksom balansere, for du skal jo også ha den kommersielle biten din der da, som du ikke trengte å tenke på før, I gamle dager. Men hvordan merker du noe forskjell I forhold til det,
I forhold til god formidling, merker dere det på salget? Har det noen betydning for om du, ja, hvordan folk liksom blar opp pengeboka da, når de kommer inn? Får de et annet forhold til det, liksom? Jeg så fersk igjen, altså det gjelder å se, men jeg tror jo på det. Jeg tror jo at altså vi ønsker jo å på en måte representere kunsten. Og det blir ofte sånn der tomrom mellom verket og kunstneren i et utstillingsrom. Så det noe med, og vi har jo, vi som jobber med kunstnere er jo så privilegiert, vi har den der førstehåndskunnskapen, så det handler jo om å formidle arbeidet, teknikk, formidle kunstnerens tanker og ideer, som jo igjen er med på å åpne verket. Og det betyr ikke at verket ikke står på egne ben, men det er veldig sjelden at jeg har hatt en samtale med en kunstner og tenker at faen, det skulle gjerne vært foruten den informasjonen her. Det er veldig, veldig, veldig fint å høre fagfolk som kunstner er snakke om faget sitt. Det gir det så mye mer, og det gjør jo at alle de som kommer inn til oss, mange har veldig lite kunnskap om kunst, og det overrasker meg noen ganger, men samtidig så er det da en gyllen mulighet til å ikke si, oi, vet du ikke det, men heller si, vet du, nå skal jeg fortelle deg litt, nå skal du få høre. Nei, men det er om å snakke på et Jeg har jo hørt flere ganger at du har sagt at du synes at teorien, og det her teoritunge språket, har fått for stor plass i kunstfeltet, og at du av og til synes det kommer i veien på kunstmøtet. Har du noen... Jeg kan jo ta utgangspunkt i når jeg selv tok masterkunsthistorie. Jeg skulle ønske det var litt mer obligatorisk og mengdetrening. Man må ut og se. Man må ut og erfare, og man snakke om, som du sier, hvorfor liker jeg det her, hvorfor liker jeg det ikke. Jeg husker på kunstmuseet, når jeg formidlet kunst til stumme tenåringer, så var det så fint å kunne bare si til dem, velg et verk som dere kan brenne, og dere kan stjele med dere hjem. Velg noen følelser, gjøre ufarliggjøre det. Fordi teorien gjør det. Teorien er en av mange fine innfallsvinkler til kunsten, men det er viktig at ikke den tar all plassen. Da. Noen ganger så blir det kanskje litt mye av det. Ja, det er jo en balansegang der. Det er jo også mange som sier at det må jo være rom for et sånt type kunstspråk og et fagspråk. Liksom. Hvor skal vi må jo få lov å snakke om kunsten med de begrepene som hører til kunstfeltet og til den fagligheten der. Da. Og da kan jo liksom av og til noen tenke og si at kunstformidlingen blir for banal. Da. Og da har du noen gang vært det, Silje, at liksom... At kunstnere, eller folk har diskutert med møtt på å si at liksom, at en banalisering av kunsten, at liksom, hvor blir det av det her fagspråket da? I begynnelsen var det nok litt av det, om det ikke var sånn direkte sånn, nei, dette stiller jeg ikke opp, det blir for banalt for meg, jeg er for god for din videoblogg, det var ikke det, men du kunne liksom se det i øynene dine litt sånn, først vil jeg gå litt dypere inn i det, så nå er jo videoene mine lengre, å lære mens man lever, og jeg tillater dem å si litt mer, vise mer av kunsten, gå litt dypere inn i det, publisere nye kunstbegrep hver mandag til alle Instagram-følgerne, sånn at de får disse knaggene og dyrker det faglige mer, og er ikke redd for å ta den med sånn fin grønn bakgrunn, da, som gjør det litt interessant. Da. Du driver med liksom grunnopplæring, det er jo kjempebra. Ja, ja. Men det er viktig at du spør om akkurat det. Når jeg jobbet for Bergens Tidende, så lagde jeg en videokritikk av kunsten langs bybanen og inne i bybanen, altså liksom trikken i Bergen. I videoen filmet inn i den trikken da, med masse reisende og sånn. Og nå har de fått, eller merket til noe på vei hit faktisk, de har fått sånn skjerm. En del av kritikken var at jeg
trær vokser foran kunsten, ingen får med seg kunsten langs bybanen. I prinsippet kunne jeg like gjerne bare latt være og bruke masse millioner på det. Det ingen ser det, det grodde igjen. Og de har ingen visuell digital profil, og det var en del av kritikken. Og nå har de fått opp denne skjermen da, langs hele inn i bybanen, hvor man presenterer kunsten i bilder. I stedet for å klippe gress og sånn, så har de bare laget en skjerm. De kunne jo gjerne gjort begge deler, kanskje. Men der står det at det er en skulptur som en kanin. Og så står det, hva føler denne kaninen? Ja. Og da tenkte jeg bare, det er jo ikke det som er poenget. Da har jo de misforstått alt, da blir jo det banalt. Man skal jo heller kanskje da, hva heter kunstneren? Hva har inspirert deg til å lage denne kaninen? Hvorfor har de laget kaninen? Hva er kaninen laget i? Man står jo uten dør, ser året, og ser alltid like hvit ut. Så det er jo kult å lære litt om selve verket og kunstneren bak. Det var kanskje hva de har laget tidligere i samme presentasjon. Men da har du merket at det er en påvirkningskraft da, i hvert fall. Om ikke alt blir tatt riktig vei, så er det merket at det er en spennelse. Ja, det var jo kjekt å se at de ga det et litt løft til de reisende, som de faktisk får se kunsten. Ja. Men det er jo fortsatt viktig å ta den debatten da. Ja. Kanskje viser det at man har litt mer tid å snakke om hvordan man bør optimalisere formidlingen. Da. Jeg tenker, det er ingen som snakker om at man skal legge ned legespråket, for eksempel. Men de aller fleste pasienter har jo opplevd seg, i hvert fall delvis tråkket på, av en sånn type retorikk. Jeg tenker at det er litt sånn analogt til fagfeltet. Altså, jeg tenker, kan ikke fagfeltet liksom få lov å snakke om kunst sammen, den måten de ønsker? Og jeg tenker at der er jo også kunstnerne veldig inspirerende, fordi man snakker ofte helt annerledes, og man helt andre innganger til feltet enn den teoretikere gjerne har da. Men det betyr ikke at for noen bruker det dårlig, så betyr det ikke at det i seg selv er dårlig. Men jeg tror at folk flest, altså kunsten har, så jeg har aldri jobbet et sted hvor jeg ikke har sluppet å legitimere det jeg driver med før jeg begynte med Munch-museet. Så jeg er bare helt sånn, jeg bare lever en helt annen virkelighet. Folk står og heier liksom når vi kommer inn døra. Mens før var det sånn, altså samme hva jeg gjorde, så var det sånn, ja, men du skjønner, altså dette er viktig, skjønner du, fordi at du begynner liksom helt på bunnen hver eneste gang. Så tenker jeg at det er viktig også for et felt som oss, også ikke bry oss så mye om sånn, ja, at andre mener at vi ikke får lov å jobbe på vår egen måte, men det vi skal gjøre, det er jo å ta ansvar for de vi snakker med, og hvem det er, og hvilken situasjon vi står oppe i. Nå har jeg begynt å jobbe på lærerskolen og utdanne nye hjelper til å utdanne nye kunst- og håndverkslærere i forhold til de her tingene der. Det tenker jeg ofte på i forhold til språk og den kompetansen som barn har. For barn er jo en gruppe som er veldig viktig når vi teller på museet. Telletall hele tiden. Og så er det viktig for de som bevilger penger og sånt. Men så tenker jeg litt på hva det er de møter da. Ofte så møter jo mange barn møter jo kunstfeltet bare gjennom lærerne sine. Og hvordan skal, altså, i barna er jo det nye kunstpublikumet, de som kommer, og de nye kunstnerne, og nye samlere, og de nye formidlere og sånt. Men den opplæringen, da, liksom, sånn grunnopplæring som du driver med nå, da, hvordan skal liksom, den komme ut til skoleelevene? Og da tenker jeg på, lærerne er jo viktig med det, men også institusjonene, de store institusjonene, og dere på Munch-museet har jo fått veldig mye positiv oppmerksomhet i det siste nå, om at dere jobber med nye formidlingsmetoder, og ser annerledes på kunstmøtene. Kan ikke du fortelle litt til slutt nå, hva det er dere gjør? Nå snakker vi, altså det vi gjør nå, vi egentlig tester ut veldig mange forskjellige ting, med et mål om å bare prøve noe litt. Fordi vi opplever, altså når det gjelder skolebarn, da, så opplevde vi jo at både lærere og elever tar med seg skoleinstitusjonen inn til oss. Og grunnen til at jeg ble interessert i kunst, jeg vet ikke med dere, var jo at jeg synes at kunsten tilbyr jo akkurat det motsatte, slett ofte. Frihet, ikke sant? Nye måter å tenke på, nye virkeligheter, ikke sant? Og så kommer vi inn der og så sier vi sånn, ikke sitt, ikke hopp, ikke rør, ikke snakk. Og gjør denne oppgaven, så kan du
gå igjen. Mm. Og så det sånn, ja, ja, da blir du sikkert inspirert å komme tilbake neste uke. Liksom. God idé. Så vi har prøvd å tenke litt sånn omvendt på det der. Altså det ene hvordan kan vi lage en opplevelse som litt mer i tråd med kunsten? Altså jeg tenker Munch for eksempel, han var jo helt sånn kompromissløs, liksom. Han ga seg aldri, prøvd ut tusen forskjellige ting, og han ble også så bra fordi han ikke gjorde ting på vanlig måte, ikke sant? Så hvordan kan vi liksom inspirere barna inn i den måten å tenke på, da? Så det det ene på innholdssida, og det andre at vi prøver å tenke på hvordan det å erfare kunst for et barn i den situasjonen, når de kommer dit. Og da tenker jeg at det å gi dem rollen som en voksen, da. Nå skal du stå og høre, for nå skal jeg fortelle deg noe i en halvtime, så hvis du bare kan stå litt stille nå, så det veldig fint. Prøv liksom å legge den litt bort, og jobbe med engasjement, da, interesse, og prøv å finne noen innganger som relevant for dem. Så da jobber vi veldig tett med kunstnere, fordi jeg tenker kunstnere eksperter på å omsette materialitet inn i nye erfaringsvirkeligheter, egentlig, for å bruke kunstlingoen. Så og det kjempegøy, altså. Veldig, veldig gøy. Vi tar liksom de kunstmøtene. Vi har jo definert vårt mandat i museumsinstitusjonen som den som har ansvar for kunstmøtene. Så vi kuraterer på en måte egentlig de, da. Kuraterer publikum og kunsten gjennom et eller annet. Ja, og da er det også, for det fortalte meg i sted, at det var også familie i forhold til tekster. Og det er jo interessant at det er, fordi sånn har det ikke alltid vært at det er familierne som skriver tekstene. Ofte kommer familierne, har jo sånn som, unnskyld at jeg sier det, men min erfaring er ofte at, ikke sant Annike, at etterpå kommer familierne og rydder opp i tekstene så det går an å lese dem. Ja. Så det er jo fantastisk. Ikke sant? Nå ansetter vi en på fulltid, rett og slett, som tekstansvarlig. Mm. Og den personen har ansvar for hovedbudskap og all type kunst og kunnskapsformidling. På museet. Med travel tid for denne personen, så vet ikke det enda. Det som gøy at man kan, da kan man liksom jobbe med begge deler. Altså vi er en kunst- og en kunnskapsinstitusjon, det er vi. Og hvordan kan vi være det i møte med 95% ikke-kunstfaglige, som er på en måte vårt publikum? Og der er jo vår institusjon i en litt sånn annen situasjon enn her, da. Fordi vi har jo et mandat, vi skal være for alle, vi. Så hva betyr det? Det må vi jo finne ut av. Tida går jo så innmari fort, og man har det så hyggelig, da. Men her er det jo et veldig kompetent publikum, da, som vet veldig mye om det her, og sikkert har mange betraktninger og mange spørsmål og kommentarer og sånt. Ja, Octavio vifter veldig mye, da. Jeg vil veldig gjerne snakke nå. Ja. Kom igjen. Det er veldig vanskelig for oss som er de både norske og uten det som er det norske. I morgen er det en åpning av en utstilling av Overstokstad. Og ingen av oss som er utenlandske er invitert. Og jeg synes det er veldig dårlig. Fordi Ove var en enorm hjelp til oss. Og jeg vil si at Ove Stokstad er en stor kjent i Trondheim kunst. Og det forsvinner fordi ingen av Fabiola eller Germain eller meg er invitert. Og jeg vil protestere det veldig gjerne her. Det er mitt budskap. Ja. Ellers jeg er bare da har vi hørt. Ikke noe mer å si. Okay, men da har vi hørt det. Alle hørte det nå. Kjempebra. Er det noen andre betraktninger i forhold til det som vi snakker om her? Ja, vær så god. Selvfølgelig. Jeg tenker at det er kjempeleit at kunstfeltet produserer en form for sånn utenforskapthet. Og det skjer jo ofte. Men det som er min erfaring, og kanskje også din, da, det er jo at man må bare, da må man bare lage noe annet selv. Ja, og liksom gå liksom i den retningen man selv driver med, og prøve å sette agendaen, for det er det som er så fint da med den tiden vi lever i, at det er ikke bare sånn ett definisjonsfelt. Det er veldig mange typer offentligheter, og det skaper også mange nye muligheter. Men jeg sier, gå for det, så får du, kan du invitere de andre?
Ja. Kan du sige, hvem du er? Jeg er arkitekt. Jeg hedder Birgit Kold. Og jeg har været på en del af diskussionerne her. Og jeg har altid prøvet med mine studenter, jeg har også projekteret en arkitekt tidligere, det var, at du må ligesom sansemæssigt opfatte verden rundt dig, før der er en eller anden kunsthistoriker, så fortæller dig, hvordan det er. Og jeg læste det der papir, som er skrevet om dig, og jeg tænkte, hvor herre bevares. Ja, jeg synes, det var mye morsommere selv at gå ned og se på alle de der lyserøde ormene, som ligger og som svæver rundt. Vældig, vældig spændende. Og der vil jeg meget hellere høre, sådan som du selv sagde, din inspiration. Hvad er det, som har fået dig til at arbejde på den her måde? Men alt det, som står om dig skrevet, synes jeg er helt forfærdeligt. Kompliment til utstillingen. Det var veldig bra. Ja. Og så har vi Maria her. Ja. Hei, nylig hjemvendt nordtrønder. Takk for veldig engasjerende og viktig debatt. Og så synes jeg, jeg må bare gi deg kredit, Lisa, for at du understreker at vi må også få lov til å beholde fagspråket vårt. Jeg har jobbet både som gallerist og vært veldig opptatt av å ha glassmeldinger som var forståelige, der jeg tvinget kunstnerne til å i hvert fall si noe om materialet, eller de skal ut. Brett ut sjela si, men at vi tar noen ting som skal bygge ut. Men samtidig, etter å ha jobbet så mange år med offentlig og også privat finansiering av prosjekter og få dem realisert, så er jeg så møkkelig av å banalisere det jeg heter meg. Så jeg må si at det valget jeg nå tok da jeg kom til Trondheim og begynte som forlagsredaktør, og for en gang skyld får lov til å jobbe med fag. Så det er litt sånn dobbelthet her, som det er viktig at vi tar med oss, fordi at jeg brenner virkelig for å kommunisere enkelt, og jeg har en tendens til å smake alt for fort og bli veldig engasjert, og folk synes det er inspirerende, men mange skjønner kanskje lite. Så det er noe med å holde balansen her, for hvis kunstfeltet skal bli et sånt kosefelt, da ser jeg takk for meg, og da kan jeg gjerne holde på noe annet. Så det er noe sånn, vi må kunne klare oss å være bevisst på hvem vi snakker med, og hvilken form vi bruker, men det er ikke en motsetning. For dette er et fag, og de metodene som er utviklet for å gå inn i det og analysere det, de har en verdi, men når du sa det, Silje, at når man ikke forstår det selv lenger, så har man kanskje gått litt langt. For noen snakker om International Art Speak, eller International Art English, så er det språket som blir når mange ikke kan engelsk og prøver å kommunisere på det, og ofte lager en lyd mer enn innhold, så er det... Ja, men altså, det er mange kunstnere som er veldig glad i det språket, og det er det også teoretikere som er, men det er ikke alltid god retorisk oppbygging av, eller sånn, det er ikke nødvendigvis klart innhold, da. Men jeg vil brenne som nordtrønder, og jeg fikk vite også at jeg burde helst snakke på engelsk, fordi at det jeg la frem på mitt hovedfagsseminar, det var så komplisert at det var litt komisk med trøndersk. Så det bare litt bevisst på at det har skjedd ganske mye i feltet. Det var i 2003, og jeg bruker det eksempelet for å vise at det å bruke bred trøndersk har vært mitt grep for å høres litt folkelig ut, selv om jeg vil klamre meg til det faglige, men jeg håper vi kan gå herifra med en sånn bevissthet om at det er lov til begge delen, og hver enkelt om jeg skal prøve å snappe den nyeste boka fra, jeg er faktisk sikker på snapp, det er fag, men det spør jeg sikkert. Men man kan jobbe både med å tabloidisere noe, men sånn at man fortsatt ivaretar kunstneren og klarer å holde seg på kjernen. Men det er, jeg håper virkelig ikke vi skal komme dit at, altså det er mye bedre at vi er uenige om teksten, enn at vi må liksom fjerne oss fra det å tørre seg å stå for noe, og også som jeg skriver til en forfatter nå, jeg skal prøve å være både folkelig og forskningsoppdatert i en kommende publikasjon. Gjerne bruk fagbegrep, men jeg tror kanskje vi må forklare dem litt mer, for det skal få lov til å lese en bok her, også om man er interessert. Så det er... Men go ahead, jeg poser meg litt i faget. Så bra at du gjør det da, velkommen tilbake til Trøndelag, med trøndersk hjelp. Ja. Noen av dere? Ja, uten å nevne navn, men i mediebransjen, som jeg egentlig representerer, mer enn kunstfeltet på mange måter, der er det sånn, ja, Silje, dette går bra,
nå må du bare være kynisk på bare få inn kjendiser og, som har et forhold til kunst. Og da får du mange views og likes. Og da jo det deilig å si, ja, Else Gåsfjørset kan sikkert være med en gang av de 200 episodene jeg nesten har laget i år, på en halvandet år. Men det er faktisk videoer med kunstnere som får mest views. Mm. Intervjuer med kunstnere. Mm. Og da er det sånn, å ja, ok, så bare, ja, det går an å gjøre kunst kult. Mm. Vi kan klare å snakke om det som de mediebransjen egentlig ikke har lyst til å touche. Mm. Det selger ikke. Så jo, vi kan det, men da må vi vise det, og vi må vise fet kunst, vi må vise dyktige kunstnere, la de snakke, og så må vi hjelpe de kanskje litt på veien til å prestere på video. Det har jo denne differensieringen da, i språk, og den har jo du snakket litt om, Anniken, at du er opptatt av at, man, at det skal være plass på begge deler. Det må den være. Ja. Er det noen andre som har noen kommentar til det? Ja. Jeg tenker det der at det, hva er det som gjør at kunstfeltet føler seg så truet om dagen? Altså jeg tenker at det har vi egentlig veldig god grunn til. Fordi vi ser jo at det er ferdig og ferdig, og vi liksom kan tvinge oss på da, på en måte. Og det er jo selvfølgelig liksom noe stressende. Men jeg tenker at det der, for kunstfeltet så har jo på en måte offentligheten da vært det fagrommet. Fordi nettopp ikke andre har vært en del av det ordskiftet, ikke sant? Fordi man ikke har kunnet delta, man føler seg dum, man har ikke hatt sånne flotte initiativer som det her, som tar liksom både publikum og fag på alvor på en ny og gøy måte. Men jeg tenker at nå må vi tenke bare litt omvendt, vi må tenke sånn, vi har et fagfelt, det skal vi holde på, det er kjempebra, men det kan vi drive med her og her. Vi trenger ikke å drive med det hele tiden, og det å liksom åpne opp dørene og invitere folk inn og være litt raus og liksom prøve å inspirere folk som ikke har det sånn også, altså det tenker jeg er kjempeviktig, altså. Ja, da var det en kommentar der. Ja, hallo, jeg har kommet ned. Jeg kommer fra fotografi egentlig, fra dokumentarsjangeren, og det har jeg beveget meg mer i kunstnerskrettet. Og mitt problem har alltid vært, litt der, så får jeg et spørsmål om hvordan skal vi nå til flest mulig personer uten å miste dem. Og det har jeg følt at det har vært viktig som kunstner eller hva man skal være tidligere. Vi har både tenkt på hvem man vil snakke med, eller hvem man vil nå. Hvis man vil nå publikum fra 20 til 2030, så må man vite hvordan man skal nå dem på best mulig måte. Jeg føler det er så viktig for kunstner å vite hvem man skal nå, og også på en måte hvordan man skal nå frem. For jeg kommer fra feltet med folk som ikke skjønner noen ting av kunstner. Så de går ikke på museum, de skjønner ikke. Så det synes jeg er så dumt, for det er ofte så mye bra, som er så viktig, og som man liksom står for, og så bare vil de ikke, for de bare trykker ikke, eller de er så dum, eller... Så som jeg sa, det har ikke vært liksom viktig å... Jeg føles viktig for å nå de personene som kanskje ikke har en relasjon til kunst i hele tatt, for å på en måte åpne døra litt, da. Ja, det er jo det, de store institusjonene må jo det. De har jo ikke noe valg egentlig, sånn som Munch-museet og Trondheim kunstmuseum og sånt, de må jo det. Men så er det de, tror alle som, det er ikke sikkert at alle institusjoner skal være for alle, eller alle utstillinger, eller alle arrangementer skal være for alle, men jeg vet ikke om dere har noen kommentarer til det. Hva som skal til da, for at de ikke skal være redde for å gå inn på Munch-museet, eller? Men jeg tenker vi må jobbe litt med de ritualene som vi har produsert. Mm. Altså det der kravet til at man skal gjøre det. Jeg føler som, det er litt det samme som hvis du går i kirka og aldri har vært noe særlig i kirka, ikke sant? Kommer du inn, så er det masse sånne uttalte forventninger til hvordan man skal oppføre seg, når man skal reise, når man skal sette seg ned, når man skal synge, og gjerne sånn, hvis man kommer inn sånn fra et sted, så gjør man alt feil. Man synger, man skal være stille, og støtt når man skal stå og sånn, ikke sant? Så jeg tenker at vi kanskje skal være litt sånn, ikke være så selektidlige, og prøve liksom å være litt mer sånn, kom igjen, bare kom her og vær deg selv, liksom. Det er kult. Det tror jeg er første sted å begynne. Det er jo en sånn tung tradisjon for å være oventifra og med, som ligger på en måte også i medfelt i en del av byggene, for de gamle museumsbyggene, sånn som Trondheim Kunstmuseum, som har en sånn, det er nesten som en rittepassasje å komme inn der, for da du skal jo gå opp den trappa,
som også ofte kan være lenger, med løver foran alt, det ikke på tannekunstnerne, og så har du de dørene som kjempetom, så kommer du inn i en foyer som lagd for å være tom, der skal bare stå en sånn intendant og skremme deg litt, og så skal du gå opp og bli renset liksom, og ren på kunsten. Så noen av institusjonene har jo også noen ting som, nå vil vi jo det motsatte, vi vil at folk skal føle seg omfavnet og velkommen, og så har du den der dobbeltheten som kommuniserer seg, og den tradisjonen som vi har. Ja, så må vi altså møte den der forventningen om at, at personen er i sentrum. Altså nå er vi vant med det hele tiden. Barna mine, de bare velger hele tiden. Det er det som er livet, det er å velge. Det er liksom ikke knapphet på ressurser som bestemmer om de ikke får godteri eller ei. Det er liksom om å gjøre det beste valget, så du liksom er det beste godteri, så det er maks godteri-opplevelse, liksom. Og det tenker jeg at det er, det må vi forholde oss til på et eller annet vis, da. Altså hvordan... Hvordan gjør vi det? For vi er jo på en måte liksom NRK for 20 år siden. Vi liksom lager en utstilling, og så er den ferdig, og så kan folk komme eller gå hvis de vil. Men i alle andre sammenhenger så er man jo vant med å liksom, hva jeg er interessert i, hva vil jeg gjøre, hvordan produserer det min identitet, ikke sant? Og forløpig så har vi ikke funnet noe sånn godt, en god måte å møte det på alvor da, tenker jeg, institusjonene. Ja, nå er flere her, og så er det der. Ja. Ja, jeg heter Ida, nylig hjemme fra Oslo. Akkurat tatt en master, og er inne i det som vi faktisk bruker ut av året, så kaller jeg post-tio-depresjonen. Ok. Første året med etterskole, som er skummelt. Men jeg synes det er veldig interessant at du, som altså kunst på Instagram, da, er med i debatten, fordi at sånn som det ble sagt i sted, så synes jeg at det er veldig viktig med, det er utrolig viktig med fagspråk, og at den kunnskapen ikke skal på en måte, ja, litt sånn som du sa, det ingen som ber om at lærespråket skal fjernes da. Jeg synes vel på en måte at kunstkritikere har en veldig, har et veldig stort ansvar der. Min opplevelse i, nå er det jo dessverre alt for lite dekk, kunst i store medier, det, og det er jo en utfordring i seg selv i forhold til å tilgjengeliggjøre det for alle da. Jeg synes jo for eksempel at alle aviser burde hatt en egen Instagram-konto som handler om kunst. Jeg prøvde. Jeg prøvde å bli ansatt, ja, ja. Jeg prøvde å lage en vlogg med avisen og skipset. Neida, det kom til de er helt ting, så det går, ja. Lukket da, ja. Men jeg er helt enig. Men nei, min opplevelse som kunststudent og som veldig nyutdannet er kanskje at, at det fortsatt er et problem at kunstkritikere skriver litt for hverandre. Man føler at de liksom, er veldig for nerving, men kanskje ikke i ja, dagbladet er kanskje et dårlig eksempel, men at den på en måte nervingen ikke trenger å være så offentlig, på, jeg vet ikke hvordan jeg skal ordlegge meg, men når man føler at en kunstanmeldelse ikke er skrevet til deg, så blir man også litt sånn intimidert av det. Mm. Ja. Ja, det er sikkert mange som kjenner seg igjen i det. Men både dere, begge dere er jo jobba kunstkritikere. Det var jo akkurat det den kampen jeg vel valgte å ta. Altså, hvem er det jeg skriver til, og hvem er det jeg skriver for? At det, altså BT og Aftenposten er kommersielle aviser. Vi skal selge aviser. Og de skal helst gå med overskudd, og de skal helst nå yngre mediebrukere, og alt dette spiller inn i alle valg. Så, så det var ikke bare liksom, hva er en kunstkritikk, det er også hva av verdi kan jeg bringe til de, og kan jeg øke salget på, kan vi teste det, videre for meg, sånn, hvem er målgruppen? Og det er den jevne borgeren, det var den jeg skrev på. Og da ble jo det til at jeg ekskluderte det, kanskje mye av fagspråket, og ikke helt i kunstkritikken. Hadde jeg skulle jobbet med det i dag, så hadde det kanskje vært litt annerledes. Da hadde jeg kanskje tørt å touche litt bort på det, og kanskje tørt å ikke være mer kritisk, for jeg var veldig sånn, kunne være brutal og ærlig, men jeg kanskje jeg tør å bruke litt mer av fagbegrepene da, og heller forklare dem. Men jeg måtte, jeg ser frem i denne rollen. Jeg skulle gjerne
jobbet med kritikk i, altså, hadde jeg vært født i 1960, så hadde jeg vært ansatt på dagen, og 500 000 i årslønn, ferdig arbeid, pensjon, alt fikset. Men sånn er det ikke, og de dørene til kulturredaksjonen er ganske lukket i dag. Så jeg gikk min egen vei. Sånn er det jo i Adresseavisen, som er liksom den store avisen her også. Det er ikke så mye bekning av kunstfeltet. Det er litt mer på nett kanskje, men det er også sånn klikk da, det går etter. Og det er jo en utfordring også når institusjonene henvender seg til media, fordi du vet at du er nødt til å gå etter de sakene som får mest klikk, også for å i det hele tatt komme ut, og det er jo et problem. Men Anne-Karin, du hadde noen... Jeg fikk muligheten til å lage en video på et prosjekt som støtter av norske kunsthåndverkere som vil formidle kunsthåndverk. Og da tenkte jeg at her er jo faktisk en sjanse til å ikke bare fortelle om hva som er bakgrunnen med det jeg jobber med, men også kanskje lage litt den der stemningen som jeg leter etter i kunsten min også. Så hva er kunsten min? Det er også en slags... I stedet for den der poetiske teksten som jeg snakker om, så kan jeg gjøre det her med... Kan jeg bilde? Ikke salget på, kan vi teste det? Nye format som sånn. Hvem er veldig godt at det er? Det er den jævne borgeren. Det var den jeg skrev på. Og da ble jo det til at man er ekskludert. Kanskje nye av fagspråket. Og ikke helt i kunstkritikken. Hadde jeg skulle jobbet med det i dag, så hadde det kanskje vært litt annerledes. Da hadde jeg kanskje tørt at de ikke ville gi bort på det, og kanskje tørt på Ja, absolutt. Ikke være kritisk. Er det noen flere kommentarer eller spørsmål? Jeg har en god kommentar. Jeg har ikke noe imot fagspråk i det hele tatt, og jeg er en del av hele systemet her med universitetet. Men det er den der barnslige glæde i kunsten, og barnslige glæde ved arkitektoniske rum og lys og farver. Jeg savner. Vi bliver så slæbre med dig, fordi vi snakker til hinanden, og vi taler sprog, som almindelige mennesker ikke forstår. Så jeg vil hellere gå i barndom, faktisk, og ophæve de der lyserøde knejerne, som du har lavet dernede. Jeg ved slet ikke, om det er kun, som det er morsomt at se på. Og så er der utrolig meget, som jeg slet ikke forstår, men som jeg alligevel prøver, som det barn, som er inde i mig, og få en glæde af, fordi vi har bare det her ene lille liv. Og der gælder det jo også at fylde den glæde og opleve. Jeg ved, at du er nødt til at gå af det hele, og at du får en to leirer faktisk, med kunst og kunstens skyld, så kommer vi til å vite det som
i januar, men jeg vet ikke om du vil begynne, kanskje. Er det noe som er lyst til å si noe her? Et stort spørsmål. Nei, jeg synes det er et stort spørsmål som begynner å liksom debattere en gang her. Sant, at, men når vi tenker og snakker formidling, da, så tenker jeg at av og til når det kommer opp i debatter om kunst, det var dårlig kunst, det virkelig kunst og sånn, så jeg var litt opptatt av at det var å ta det intensjon en plass. Jeg brukte å forsvare kunstneren for at det sikkert er intensjon en plass. Det var ikke så lett for alle å se. Og jeg tenker litt med formidling da, hvis man kan tenke at man har en aktiv følelse og påvirke det, eller om man vil vise noe som er fint, eller som kan ha glede av i seg selv. Så vet jeg ikke hvor det er som kunstner, hvorvidt jeg er enig at jeg har, jeg kan stille ut enklere kanskje, har kunstner et ansvar, en formidlingsansvar, og aktøransvar med å ha en stemme utdatt på et annet språk enn det som man prater, at det er visuelt språk, for eksempel. Ansvar for rollen. Altså, jeg synes jo at det skal gå an at kunsten er språket, at det snakker for seg selv. Og så er det, vil jeg si, at jeg som person sitter jo jeg alltid med valget om hva jeg har lyst til å levere utover det. Selv så synes jeg det er fint å ha muligheten til å si noen ting, ellers så blir det jo bare andre som snakker og synes om det, og da kommer det kanskje sånne tekster man ikke vet hva, som man ikke kjenner seg igjen i. Det må man jo også være forberedt på, det kommer jo også til å... Ja, når du gir deg kunsten, så lever du ditt eget liv, og jeg er jo og kunstfeltet, og ja, jeg er jo kunsten sammen med deg, sånn at den vil jo leve sitt eget liv og få forskjellig betydning for alle som ser den da. Ja. Og det er jo kanskje litt av risikoen og det sårbare med å være kunstner også, at du gir deg liksom fra deg, og så lever du deg sitt eget liv på en måte da. Ja. Jeg tenker jo at det handler kanskje litt om konteksten. Det er kanskje litt rart hvis en kunstner får et oppdrag med Munch-museet og så bare, her er kunsten min, den snakker for seg selv. Jeg drar til Spania. Og så sitter de der og bare, ok, hva skal vi skrive til våre millioner av besøkende i den døren? Den likte jeg. Det er oss. Og det er liksom sånn å nerde ut og da kunne du slippe litt fri og sånn, det kan man kanskje gjøre i en viss kontekst, og i andre kontekster så må du faktisk levere som kunstner. Fordi du har et ansvar for publikum og de som stiller deg ut. Og hvem de har lyst til å nå. Er det vi som har lyst til å si en liten ting til slutt? Ja, jeg bare tenker også at vi liksom, vi trenger ikke å dra enhver debatt inn i har vi verdi eller ei? Er kunst viktig eller ei? Altså jeg ser dette kunstverket, jeg får ikke så mye ut av det. Og det betyr at liksom enten en kunstner ikke har formidlet bra, eller at kunst ikke er viktig. Men det er jo sånn, er det jo ikke. Så ga kanskje ikke det noen verken noe til deg, men så ga det jo masse der borte, for eksempel. Så målet må jo være at vi får en kunstoffentlighet som er så bred, og en hva skal vi si, en offentlighet om kunst, som gir en bredde i måter å oppleve på, erfare på. Og, jeg tenker at det må være et mål. Og skolen har jo et kjempeansvar her. For mer kunst og kunsthåndverkfag i skolen. Og forskningen igjen. Jeg elsker forskning. Tall ligger ikke. Og man har jo sett at barn som får mer rom til å være kreativ i skolehverdagen, er flinkere, presterer bedre i matte og naturfag. Så det er jo interessant. I Finland har de skrudd hele systemet sitt om og plassert de kreative fagene liksom i sentrum og alt. Og de skårer bare høyere og høyere på PISA-testene mens man er nøye, og man er omvendt av det. Ja. Så kanskje vi skal la det være avsluttende. Så tror jeg det er mange som kanskje har noe form av grumpa og har lyst til å gå på fest i stedet. Men hvis det er noen som har lyst til å snakke mer, så er vi her sikkert litt utover kvelden. Og hvis dere, kjempefint hvis dere snakker om det her, dere imellom, at vi liksom kan fortsette denne samtalen om hvordan vi kan liksom, ja, tilnærme oss det her feltet og sånt, er jo det fint. Jeg synes jo det er så bra bare at det kommer så mange vil få vite av det her, at vi snakker om det her. Det er jo kjempebra. Det skjer forandringer, liksom. Så det, ja, da sier vi kanskje... Det var veldig flink.
Takk.